Hei, og velkommen til Gentiratt kulturskole, en skole for alle. Gentiratt kulturskole er et offentlig tilbud til barn og unge, samt et ressurs- og kompetansesenter for Gentiratt kulturskole. Kulturskolen vår har et bredt undervisningstilbud, og per i dag tilbyr vi opplæring innen fagområdet kunst, dans, musikk og teater. Det finnes også tilbud ved kulturskolen for barn og voksne med spesielle behov. Kulturskolen vår samarbeider aktivt med kulturliv, skolekorps, musikklag og blandet kulturkommunen. Vi har flere dyktige lærere som gir opplæring til mange elever i forskjellige deler av kommunen. Det er flere barn og unge som allerede er med på kulturskolen vår, og vi ønsker oss enda flere. Har du lyst til å lære deg å synge eller spille et instrument? Har du lyst å danse kanskje, eller spille teater? Det ser vi frem til å høre fra deg. Velkommen!